bubble, bubble burst. Bubble, bubble burst. Hjertelig velkommen til en ny episode av Boligbobla, denne gang med boligprisstatistikken. Og vi spør jo selvfølgelig, hvordan ble boligprisutviklingen i april? For boligprisene har steget langt mer i de første tre månedene i 2023 enn mange forventet. Og så langt i år har boligprisene steget med 5,8%, og både i februar og mars steg de sesongkorrigerte prisene, noe som indikerer en sterk trend i boligmarkedet. Så hvordan ble utviklingen i boligmarkedet i april? Og for å ta oss igjennom forventningene og stemningen i boligmarkedet, så har vi fått med oss noen flotte gjester før boligprisstatistikken klokken 11, og det er jo administrerende direktør i Aktiv Eiendomsmegling, Karsten Monstrø. Hjertelig velkommen til deg. Og vi har fått med oss stipendiat, tidligere gjest i Boligbobla, i hvert fall en gang, kan jeg huske, Mario Mamre ved NBU. Tre ganger, to, ja. Hjertelig velkommen til deg også. Mange takk. Men vi må begynne med deg, Karsten. Vi pleier å si her i Boligbobla at altså, vi i Eiendom-Norge, vi er i boligmarkedet en gang i måneden, men medlemmene våre, de er i boligmarkedet hver eneste dag. Ja, vi kjenner på pulsen daglig. April er jo påskemåneden, som i hvert fall historisk har pleid å ha en effekt, og hvordan er inntrykket foreløpig av april, før vi får boligpristallene? Inntrykket vårt, som vi var inne på tidligere, utfordringen med april i år var jo at da fikk vi hele påsken, så det var få salgsdager. Litt rolig start, men har vært en god etterspørsel etter boliger i forhold til de boligene som ligger ute. Og vi opplever at de selges både raskt og til gode priser. Så vi har sett at markedet har vært bra. Savnet litt selvfølgelig flere boliger ute. Nei, jeg spår at det som blir lagt frem i dag er en god økning. Så fortsatt sterk utvikling er det du sier. Så. Ja, ut fra det vi ser så. Men du var jo også med på prognosen som vi satt her i Eiendom-Norge med vårt styre før jul, og vi var jo ikke alene om at vi den gang trodde utviklingen i 2023 ville være veldig svak. Hvorfor er det på en måte blitt så mye sterkere? Ja, det er et godt spørsmål. Vi så jo den gangen en effekt av at mye ble dyrere, og renta gikk opp, og at prisene da gikk ned på høsten. Nå går det jo vanligvis ned på høsten, men vi synes det gikk kanskje overraskende mye. Det var jo et betydelig fall gjennom høsten. Det var vel 6,5 drøyt. Noe sånt, ja. Ja. Og da var det lett å spå at det ville fortsette i hvert fall en stund til, og vi trodde jo at renta ville fortsette opp. Det har den også gjort. Og det har den også gjort. Så spådommen var vel at det skulle gå og fortsette litt ned også, kanskje ikke i januar, men februar og mars, noe som det ikke har gjort. Og det vi ser er jo at det er færre boliger ute der, og etterspørselen holder seg godt, slik at det er tilbud og etterspørsel som krysser på et eller annet punkt, og det gjør at det fungerer greit. Mari, er du også overrasket over at renten ikke har bitt ennå? Det fikk vi nylig, nettopp nå for 30 minutter siden, rentebeslutningen fra Norges Bank, hvor de setter den ytterligere opp 0,25. Og ytterligere blir det altså annonsert selvfølgelig, også en i juni. Er du overrasket? Ja, renta fortsetter å øke, men det ser ikke ut som om det biter på boligmarkedet ennå. Vi hadde jo 3 måneder med fall i fjor, i starten av de bratte renteøkningene, som også var en periode hvor boligmarkedet typisk faller. Og det som kunne være en januareffekt, med høy aktivitet i boligmarkedet tidlig på året, det holder fortsatt nå i mai, mest sannsynlig. I hvert fall per utgangen av april. Så absolutt overrasket over hvor sterkt boligmarkedet har holdt seg til nå. Men hvorfor biter liksom ikke renten da? Altså en ting er jo selvfølgelig det vi har snakket om helt siden januar, og utlånsforskriften ble revidert, og stresstesten ble da redusert fra 5% til 3%, det er åpenbart en effekt, men likevel så er jo det da i første kvartal vært veldig sterkt. Jeg tror jo også, som ble nevnt her med boligtilbudet, kan ha mye å si. Så ser vi jo at antall boliger lagt ut for salg hittil i år er lavere enn det har vært mange foregående år. Og da er det mest sannsynlig sånn at også de som skal selge bolig er usikre på om dette er en god timing å selge på.
Og selv om kjøp og salg til viss grad følger hverandre, for mange både selger og kjøper, så er det også en ganske stor del av markedet som bare kjøper, og spesielt i byene og i Oslo. Så vi vil også ha førstegangskjøpere, som ofte utgjør rundt 35% av markedet, som bidrar. Vi vil ha et positivt bidrag fra innvandring, som har tatt seg betydelig opp etter covid. Det er mange flyktninger som trenger leiebolig, og sammen med usikre boligselgere som utsetter boligsalg, så får vi allikevel en positiv etterspørselsoverskudd. Så du ser derfor kanskje for at dette er noe kortsiktig, liksom det vi egentlig kanskje har sett nå da, så langt i år, eller? Så jeg tror situasjonen vitner om hvor vanskelig det er å spå om boligprisene når renta settes opp, fordi det er så mye som skjer i mikro. Mye annet som skjer, og det er også mer sånn beslutningsprosess, eller hva du skal kalle det, ja. Så vi har disse forventningene hele tiden, ikke sant? Så når veldig få, når betydelig færre ønsker å selge bolig, og det er jo veldig typisk at vi ser jo når nedsiderisikoen er stor, og den har jo vært en betydelig nedsiderisiko i det siste, så får vi ofte sånne fall i volym i stedet for fall i pris. Fordi mange har blitt smarte og vet at venter vi litt grann, så stiger mest sannsynlig prisen igjen, og det tror jeg vi har sett nå. Men så er det da, varer dette her, ikke sant? Renta bare stiger og stiger, så dette kan jo ikke være, så da venter vi litt til. Og så ser vi et fall i volym i stedet for å få et ordentlig prisfall, for folk er smarte og venter med å selge boligen sin. En annen grunn til at du ser fall i volym er jo at nybygget stopper opp. Det kommer ikke noe så mye nytt ut, og det har jo litt renteeffekt for utbyggerne, at du begrenser tilbudet, og det gjør jo at du må kjøpe brukt. Det begrenser også at det ikke er så mange som kjøper nytt. Altså det er flere potensielle nyboligkjøpere som antagelig beveger seg over i bruktmarkedet nå. Ja, pluss at tilbudet da er mindre, og så tror jeg også i forhold til renta, så tror jeg, vi må huske på at mange av de som kjøper bolig, de kjøper jo for å bo i en lang periode. Og de er ganske optimistiske i forhold til egen jobb, og nå kanskje til egen lønn, og videreutvikling. Særlig nå. Ja, ikke sant? Og det gjør at de har en kjøpekraft, og tror på den også fremover, og derfor så føler seg beroliget med å kjøpe, og du kan si at så lenge salget fungerer sånn som du gjør i dag, når du går i markedet og skal kjøpe en bolig, og så ser du at det er andre på visning, du ser at oi, denne boligen blir solgt, vi er litt sånn søveflokk, ikke sant? Blir det budrunde, da henger jeg meg på, og når du opplever det, så da tenker du at da er det ikke noe farlig å selge min egen heller, og da fungerer boligmarkedet. Da har du den, og den effekten, der tror jeg renta, kanskje vi har overvurdert renta litt grann på at folk tenker mer langsiktig da, og så må vi huske på at det er jo ikke kjempehøy rente for mange av oss som har vært med en stund. For mange er det kjempehøy rente også, for de som ikke har vært mens. Så det vi egentlig bunner ned i her på forklaringsvariablene, om man kan si det, det er psykologien da, i boligmarkedet som mange litt wushy-wushy snakker om. Ja. Ja, så er det jo, det er klart at det som vi er inne på her med økt innvandring, spesielt til og innflytning til storbyen med urbanisering og alt mulig sånt, så får vi et trøkk på de boligene som er ute for salg, og det som mange også snakker om, på siden av det er jo hva skjer når markedet roer seg og kommer i gang igjen. Jeg har jo selv kalt det kanskje en trykkoker. Vi ser hva som skjedde i 2016, hvor at det hadde vært underskudd på boliger i en periode, og boligprisen i Oslo gikk 23%. Det er en ganske kraftig økning, og hvis det er noen som går og venter på at det også skal skje igjen, så er det greit å kaste seg inn i markedet nå. Jeg tror også budrundedynamikken er veldig viktig på kort sikt. Så er det mange tilgjengelige boliger, og få som byr, og du er den eneste kanskje, så gir det en helt annen dynamikk enn om det er få lignende boliger som en ser etter, og det er fire andre som byr. Og det ser vi jo i forskning, stadig mer støtte som forklaringsfaktor. Altså adferden i budgivningsprosessen? Sånn, markedsbalansen i selve budprosessen, som stadig viktigere forklaringsfaktor for disse svingningene, da, kanskje rundt det vi tror er likevekt basert på makro. Så ser vi på makro nå, så har vi jo mye som trekker ned, spesielt i renta. Men vi har jo også noe som trekker opp, og det er jo rekordlav ledighet. Det ligger an til et greilønnsoppgjør.
Og vi har jo også innvandringen, så vi må på en måte ikke se for, vi må kanskje lære, dra lærdom av at vi ikke må stirre oss blind på renta når renta settes opp, og at vi er litt flinkere til å anslå hva som skjer når renta settes betydelig ned. For da får du den umiddelbare stimulien inn på plussiden i boligmarkedet, hvor det blir veldig billig å låne penger. Men når det blir litt og litt dyrere å låne penger, så er jo ofte det i kombinasjon med en sterk makroøkonomi. Og da vil balansen i boligmarkedet og antall nye boliger som kommer inn, og det underliggende balansen i boligmarkedet også spille inn. Men kan vi liksom se for oss her at ok, renten den fortsetter oppover, og det gjør også boligprisene, Marie? Vi har jo sett det tidligere, men jeg tror jo at på et eller annet tidspunkt så vil vi jo også komme dit at boligprisveksten snur. Nei, jeg merker meg jo, det var jo Kjersti Haugland som sa det ved sist boligprisslipp, at nei, her er noe annet som foregår enn det vi har kontroll på. Hva er det hun sa? Jeg tror mikrofiksjoner er viktig nå for å drive boligmarkedet, og vi vet jo at det kan spille en viss periode, og så når det først snur, så vil jo det igjen også bli selvforsterkende. Så det er jo lett å se for seg at når høsten kommer nå, og boligprisen har steget litt, kanskje litt for mye, at vi vil få en liten revers. Men med tanke på styrken i boligmarkedet så langt, så er jo ingen grunn til å tro, med mindre Norges Bank virkelig trøkker til med raske rentehevinger. Og det er det vel ingen signaler om foreløpig heller, da. Det er sakte fremover etter de, hva skal vi si, denne krappe oppgangen i høst, som er takten. Kanskje, ja. Med mindre det kommer noe nytt der. Ja, kanskje. Du har du tror de kan komme med 0,5 prosentpoeng oppgang på et av møtene, eller? Det ligger jo en risiko for at rentebanen blir hevet. Vi ser jo at inflasjonen ikke har gått ned i den veksttakten man har sett for seg, og at internasjonale renter holder seg oppe, og nå er jo norske renter lavere enn både europeiske. Altså rentedifferansene. Og da får jo valutakursen svi, og det var jo en av hovedbegrunnelsene for dagens heving. Nei, så du ser for deg at kanskje, altså, nå var det ikke noen pengepolitisk rapport fra Norges Bank i dag, men det er det jo da i juni. Så kan vi kanskje se en dobbeltøkning eller en ytterligere heving av rentebanen, er vel det du sier? Jeg ser for meg at det er en mulighet for det. Så hva tenker du da, Karsten? Nei, det er jo, hadde visst det. Altså, som jeg sier, jeg tror renta vil jo selvfølgelig bite inn på et eller annet tidspunkt, også på vanlig økonomi, men jeg tror folk prioriterer jo bolig, det er jo det vi ser, og man har vel en positiv oppfatning av alt annet rundt i forhold til jobb, som jeg er inne på. Men at vi får en justering av prisene utover høsten er jo helt vanlig. August blir bra, jeg tipper at vi får en flat utvikling nå fram mot til og med juli, og så kanskje litt ned, og så får vi opp igjen i august som vanlig, og så hvis det er mye justeringer av renta, så vil det styre litt hvor mye det faller frem til jul, men desember mot desember, jeg tror vi er i pluss da. Du er i pluss da, ja. I motsetning til de minus 3,5. Og så er det jo litt interessant det som, nå har vi jo virkelig Vestlandet kommet på banen igjen da. Så ser vi på veksten hittil i år, så er det jo... Det må vi jo unne de da, stakkars. Stavanger og Kristiansand som ligger på topp. Ja, det er bra utvikling. Og der har vi jo også sett en parallell med oljeinvesteringene. Så boligmarkedet der snudde ganske raskt etter at oljeinvesteringene og oljeprisen tok seg opp. Så utviklingen i lokaløkonomi fremover vil jo også bli viktig, og da står vi jo også overfor en konkursbølge her i området, hvor vi ser flere konkurser som også vil bli interessant på Østlandet. Og det er jo, altså boliginvesteringene er jo en vesentlig impuls i norsk økonomi, og med det nyboligsalget vi ser nå, hvor vi da tikker ned antagelig i løpet av få måneder mot da bunnivået vi hadde etter finanskrisen, så vil jo det også være svekke utvikling i norsk økonomi, og gi permitteringer, og det har vi allerede sett i dag, så Skanska har vært ute og permittert i dag, i ODM varslet jo permittering for et par dager siden. Med de lave salgstallene i nyboligmarkedet, så vil jo permitteringen også komme i byggenæringen. Eller den delen av byggenæringen. Og i neste runde så får vi jo færre gjestarbeidere, og færre leietakere som kommer for å bygge boliger, og spesielt kanskje da i Østlandsområdet, men også i hele landet. Ja, og Østlandsområdet blir også veldig preget av, spesielt av hyttebygging også, som heller ikke flyr unna om dagen.
Men det bygges jo da på ting som er solgt, altså enn så lenge. Ja. Altså, det som skal ferdigstilles nå, det er jo typisk mye overlevering inn mot sommeren. Det ble jo solgt av kanskje 2 år siden da. Ja, og det, så, og det er fortsatt en reserve. Ja da, og det meldes jo om all right salg på det som er nytt, som er ledig om ikke lang tid, og det der går jo på psykologien igjen i boligmarkedet. Skal du kjøpe en ny bolig nå, og du er usikker på hvordan markedet blir fremover, så er det mye mer usikkert å kjøpe nå, selv om 2 år, mens nå er du på en måte med tilsvarende en brukt bolig, da, det som snart er ferdig. Så, nei, for jeg er jo i en situasjon altså her i Oslo, da, hvor det nesten ikke er lagt ut nye prosjekter i nyboligmarkedet i år, og utbyggerne nesten er utsolgt. altså, det er jo en paradoksal situasjon. Altså, ideelt sett så burde jo dette vært mye mer stabilt, gitt at det faktisk er jo et behov i boligmarkedet. Og det er jo noe vi ser eksempler på, at noen kommuner har fått til mye bedre enn andre. At man har sånn type langsiktig samarbeid, og med langsiktige planer. Og et område som Oslo, for eksempel, hvor boligprisen og boligmarkedet svinger så raskt. De gir jo veldig uønskede svingninger også i nyboligtilskuddet, og spesielt salgene. Og når byggingen også blir bestemt av det, Så gir jo det, som du sier, også svingninger i norsk økonomi. Så jeg ville ønsket meg at man også gikk lenger i retning av å bygge og selge og ha planer på tross av markedet, og at vi kunne se på type sikkerhet for at utbyggere kunne realisert det. Ja, OBOS har jo strukket seg langt for å bygge da, på den egenkapitalen de har hatt, har jeg sett. Men vi har jo Eiendom Norge-konferansen, blir jo om en drøy måneds tid, og da har vi jo fått Andreas Halse fra Oslo bystyret, og han har jo kommet med et forslag om at staten og kommunen skal gå inn og kjøpe boliger i nyboligprosjekter som en slags, hva skal jeg si, motkonjunkturtiltak på den ene siden, men også som et tiltak for å få større stabilitet i boligbygging for å unngå nettopp disse store svingningene, hva skal jeg si, boom-bust-svingningene, som de kaller det. Hva tenker dere om det? Marie, først. Vi har jo eksempler på veldig aktiv sånn motkonjunkturpolitisk tankegang i norsk økonomi, når vi ser på at staten historisk, bruker penger. Historisk, ja. Oljebremsen, blant annet, ja. Nei, altså, også i nåtid, så er det jo akkurat når norsk økonomi går dårlig, at staten går inn og renoverer ekstra veier og bygger skoler og kjøper opp. Så den type motkonjunkturpolitikk har jo vært gjennomført med ganske stor suksess. Så er det jo spørsmål hvor stort volym dette budsjettet til kommunen er. Så hvis det er så lite som jeg kanskje kan forestille meg i forhold til de store markedskreftene, da, så er det kanskje ikke så stor drahjelp. Så du skal jo ha betydelig volym, eller betydelig størrelse før det har en stor effekt, ja. Det må man, og det har jo statsbudsjettet, der har man jo mulighet til å sette i gang virkelig store infrastrukturprosjekter, for eksempel, som setter i gang ganske mange hoder og hender, og gi en positiv impuls i norsk økonomi, men er litt mer usikker på hva kommunene har å rutte med som virkelig kan dra det markedet. Ja. Karsten, hva tenker du? Jeg er litt mer skeptisk til hvordan det vil funke, fordi at da må du kjøpe såpass mye at du kommer over den terskelen med at du i gang setter prosjektet, men likevel så skal jo resten være salgbart, og en av utfordringene da er jo å regne hjem boligprisene på et nytt prosjekt, fordi at byggekostnadene har økt såpass mye, du vil ha den samme tomtebelastningen. Så hvis du selger 50% til kommunen, så skal du likevel selge 50% til for at du som utbygger skal være fornøyd, du skal sitte med den tryggheten. Så jeg tenker jo at kommunen kanskje heller burde tatt og regulert litt, og gjort noen grep på det i forhold til å sikre sånn at du kanskje får en bedre utnyttelse og en større mulighet til å tjene penger på prosjektet, for det er det som gjør at du putter i skuffen. Hadde de tjent penger på det, visst at de fikk solgt det, så hadde de kanskje klemt til, men... Så ditt motkonjunkturtiltak er heller å regulere et par etasjer til, er det du sier? Ja, jeg nevnte jo det, og så hva med å gå inn og si, det er jo gjort i Stockholm blant annet, altså de har sagt at de må utnytte bedre tomtene. Legg på en etasje eller to da, kanskje du får en bedre utnyttelse av den tomta og kostnadene som ligger der, og renta biter jo fælt på de tomtene som ligger ubrukt i om dagen for en utbygger, så vi vil jo se at de kanskje blir desperate etter å kvitte seg med tomter også, men kan du da få lov til å bygge mer enn det du har i første runde regnet på, så kan det bidra til at du
får hjem prosjektet og kan legge det ut for salg. For en men da kommer mer. Arkitekturopprøret, da kommer alle naboene, det er kanskje vanskeligere. Jo, ja, men her, noen må ta en avgjørelse og bare klemme til, da. For skal vi få, hvis ikke så får vi det vakuumet som vi hadde i 2016, for nå er det ingenting som blir satt i gang, og vi vet at det kommer flere folk til Oslo som skal bo. Mm. Vi bare vet ikke når. Nei, vi var jo nylig på en frokostmøte, et av de mange frokostmøtene om boligbygging, så hvor det spøkes med at jo flere frokostmøter, jo tregere går det, men, men da var det en prestasjon fra bakkegruppen, og altså, det var jo nedslående de regnestykkene han presenterte. Altså hele marginen er jo borte ja. I byggekostnadene og på toppen, og finansieringskostnadene, og delvis også litt mer moderat altså boligprisfall i høst da. Og hvis kommunen da kjøper halvparten av de boligene, så skal resten også selges resten til tap også. Da. Nei, så noe må jo ut her da, ikke sant? Ja, ja. Enten så må boligprisene veldig mye opp, ja. Eller så må byggekostnadene veldig mye ned. Ja, og med lønnsjusteringer som kommer nå, når byggekostnadene, eller varekostnadene går ned, så utjevner det seg jo litt grann da. Ja, altså nå er jo rammene for lønnsoppgjør er jo klart, og 5,2 var det vel, og det er klart at dette skal jo også da, utbyggerne, de skal jo også dekke dette, samtidig som de da har jo økte priser både gjennom importert, for mye av det de produktene de kjøper kommer jo utenlands fra, de har også rammet av valutakursen, så dette er jo det er en krevende situasjon åpenbart for utbyggerne. Mm. Sånn sett har jeg jo sansen for initiativet, at man tenker initiativet som går på å ta mer aktivt grep om boligpolitikken og byggingen. Og da er det jo mange andre ting man også kan gjøre, i tillegg til økt regulering. Så hvis kommunen ønsker å bygge når det går dårlig i markedet, og sikre mer stabil boligtilførsel, så kan man jo også se på nye områder. Man kan se på å tilby lavere grunneierbidrag i områder hvor det er ganske svake markeder, for eksempel i Oslo øst og sør. Andre områder i Norge. Og man kan begynne å snakke med utbyggere og hva skal til her for at vi kan komme på plussiden og at disse prosjektene skal bli realisert og i møte gå de både med lavere kostnader eller bidrag eller litt mer fordelagte reguleringer. Så jeg tror det er mye man kan gjøre hvis man ønsker å ha en mer aktiv boligpolitikk i byen. Det er villig du står på, eller det du mener, ja. Vilje og kanskje verktøy, at vi har fått en kultur hvor utbyggere kommer og presenterer sine prosjekter, og så sitter kommunen mange steder og... Ja, for en klassisk forhandlingssituasjon, da, ja. Og vurderer dette, og så jobber man kanskje ikke helt i samme retning, men man har litt ulike agendaer, og så har man også veldig mange andre hensyn, som krav til miljø og universell utforming og medbestemmelse, som også når høyt opp, så volym av boliger og det å bygge ut i nye områder havner jo ikke veldig ofte helt på toppen i den prioriteringen. Nei, det som jeg har tenkt på når det gjelder dette byggekostnaden, som er jo paradoksalt, er jo det at krav til boligbygging er jo blitt økt parallelt med at rentene har blitt satt ned. Med et lite unntak av 2017, der hvor det ble litt justeringer av byggeforskriftene, men det er jo det har kanskje vært litt vel enkelt da, for myndighetene å lese på både med tekniske krav, men også kommunale krav og normer og regler i den, hva skal jeg si, den makrosituasjonen vi har hatt de siste årene, 10 årene, enn det som vi kommer inn i nå. Det har nok vært lettere, og nå har vi jo også mange krav som blir da fordyrende elementer, som du sier, og nå er vi jo også en tid hvor gjeld er dyrt, og særlig utbyggere vil jo gjerne måtte lånefinansiere mye av prosjektet. Så når alt blir dyrere, så er det klart at marginene blir dårligere. Så dette er jo en god tid å kanskje vurdere å kutte både fordyrende krav og se hva man kan imøtekomme med i forhold til det som kommunene råder over da. Nei, så er det spørsmålet om det blir noe vilje fra denne regjeringen. Det er jo annonsert en boligmelding, og den har de jo bestemt seg for å bruke den, var det 3,5 år på. Så, av perioden på 4, så spørsmålet er om det kommer noe ut av dette. Hva ser du om, hva skal du se litt lenger ned i veien, hvis man ikke får gjort noe med kostnadssiden for eksempel? Er det bare at boligprisene må opp som kan få i gang byggingen? Eller? Nei, men altså... Det er jo ingen av disse her utbyggerne som driver med veldedighet og vil sette opp uten å tjene penger på det og være sikre på det. Så de legger det jo da heller i skuffen, og det vil jo føre til konkurser og mye utfordringer rundt omkring. Så noe må de gjøre. Enten så må de si opp folk, eller så må de finne en lur måte å bygge og utnytte på. Og hvis kommunen er tviholder på kravene sine, så er det vanskelig å regne det hjem da. Mm.
Så da, og det vil jo igjen gjøre noe med boligprisene, fordi at da har du, vi har snakket, sagt det før, tilbud og etterspørsel, og tilbudet er lavt, og etterspørselen vil jo være der, og på en eller annen måte. Mm. Grunnen til at det kanskje er litt vanskelig, da, det er jo det der litt sånn too big to fail-tankegang, at det skal, det er jo veldig gode marginer når det går godt i norsk boligmarked. Mm. Så er det, for utbyggerne, det var jo sånn 2017-2016, det var jo veldig gode år for de som da hadde vært posisjonert, ja. Mm. Og politiske virkemidler må jo gjerne ha en viss stabilitet, da. Så, så hvor mye gulrot skal man gi til en bransje når det går dårlig, når det kanskje om allerede et kvartal går veldig godt? Men det er klart, samfunnet er jo tjent med at det, det blir bygget disse boligene, folk får noe og sted å bo, altså. Så dette kan helt sikkert reguleres på en litt smart måte. Mm. Nå begynner vi å nærme oss pressekonferansen her også. Får vi inn Henning Lauritsen her, som er på vei nedover her. Du har jo jobbet i denne bransjen lenge, Karsten. Lenge som du har vært på boligprisstatistikkens pressekonferanse, eller? Lenge siden jeg har vært på pressekonferansen, ja, men jeg har følt med hver gang. Ja, dette er jo en lang historie. Går vi tilbake til slutten av 80-tallet. Ja. Så jeg var ikke med da, men nei, det var ikke da. Begynnelsen av 2000. Ja. Ja. Hvordan var stemningen på boligmarkedet og pressekonferansen den gang? Det er nok større iver rundt i dag enn det det var den gangen. Ja. Så mer oppmute her og direkte sendt, og det var ikke sånn når vi satt og fortalte noen journalister. Nei, teknologien har utviklet seg. Det var papiraviser med dagen etter. Ja. Ting endrer seg. Ja. Hva betyr liksom informasjon og at ting kommer så raskt og sånne ting for boligmarkedet? Og sånn tenker du, Marie, du som er forsker. Altså, vi sitter jo med mye mer instant kunnskap om hvordan markedet utvikler seg, priser utvikler seg. Det er nok både en fordel og en ulempe, så jeg har tenkt noen ganger sånn, gitt at vi ikke ble presentert månedlige prognoser, eller månedlig statistikk da, og ikke månedlige prognoser, for de kommer kanskje nesten hver dag. Mm. Ja, men nå er, kommer prognoser. Daglig, ja. Så det er utrolig mange impulser i forhold til tempen på norsk boligmarked, og kanskje hvis vi hadde hatt litt færre impulser, så ser vi jo ofte når det endrer da, med en tidsserie, som boligpris, og ikke se på månedstall, men se på kvartalstall, eller er vi til og med helt nede i halvår, så blir den linja mye flatere. Mm. Så det at vi følger med på mikrobevegelsen. Den gode informasjonen kan også bidra til egentlig litt sånn, hva skal du si, volatilitet da. Jeg tror nok kanskje vi kan bli litt sånn oversensitive på... Ja, man leter etter datapunktene liksom konstant. På en liten boom, og så trekker vi det litt ut, og så viser det seg at det egentlig ikke er så mye dramatikk. Vi blir påvirket av overskriften, og det har vi blitt alltid. For å avsløre, ikke uten å avsløre hvor gammel jeg er, så i 1998 så hadde vi jo en oppblomstring av renta, gikk jo veldig høyt, og boligmarkedet bremset. Ja, det utløste jo en regjeringskrise til og med. Og da husker jeg, da jobbet jeg som megler og hadde en selger som sa, nei, nå selger du uansett, for da var det store bokstaver på forsiden på VG eller Dagblad om at nå blir det tøft i boligmarkedet, så det var utslaget for at han solgte, uansett pris. Så. Og jeg har jo en lignende historie fra 2017, og da var vi kanskje, det var et eksempel på at det å følge med på kort sikt var veldig viktig, og jeg skulle selge bolig. For det kom jo raskt det skiftet den våren, eller vinteren. Det kommer raskt når det først kommer, så våren 2017 skulle jeg selge bolig, og jeg var veldig sikker på at nå var det bare snakk om, over påske så kom det til å krasje. Så nå gikk det helt på siste rest av den boomen vi var inne i. Så jeg hadde en liten diskusjon med megler om jeg skulle selge før eller etter påske. Mm. Hvor han sa, nei, men det går helt fint, da får vi litt mer tid, og annonsen får ligge litt lenger ute, og så kommer folk tilbake fra påskeferie. Så, nei, nei, nei. Ja, du må utføre vi har påske. Bare fire dager på oss, men den skal ut nå. Ja. Den skal selges før påske. Det var en klok megler da, ja. Og salget, nei, det var jeg. Det var du, ja. Det var jeg som sto på krav, for jeg var helt sikker på at markedet kom til å krasje over påske, og det gjorde det. Så det var kjøperne som dro på påskeferie, kom aldri tilbake over påske. Så den boligen gikk 500 000 over takst før påske, og jeg er ganske sikker på at den ikke hadde gått 500 000 over takst da 10 dager senere. Så noen ganger så skifter markedet fort, og da er vi også en styrke at vi har så gode tall som vi har nå. Da skal vi sette over til pressekonferansen her, så skal vi få inn lyden her også, så skal vi se om vi får med oss tallene. Vi også.
Hjertelig velkommen til pressekonferanse om Eiendom Norges boligprisstatistikk for april 2023. Og den utgir vi i samarbeid med Eiendomsverdi og Finn.no. Det første vi gjør er å se på forventningene til april, og april det er normalt en sterk måned. Og så må vi se april i sammenheng med mars på grunn av påsken. I april så steg boligprisene med 1% nominelt. De steg med 0,7% korrigert for sesongvariasjoner. Og den sterkeste veksten, den hadde Ålesund med omegn med pluss 1,3%. Og den svakeste finner vi i Stavanger med omegn med pluss 0,2. Hittil i år har boligprisene i Norge steget med 6,8%. Sterkest i Kristiansand med 10,8% og svakest i Tromsø med pluss 4,4%. I april er det solgt 6.919 boliger i Norge. Det er ned 10,2% sammenlignet med april i fjor, men pluss 3,2% sammenlignet med samme periode i fjor, hittil i år. Det er lagt ut 9.695 boliger for salg i april, og det er pluss 15,4% sammenlignet med april i fjor, og pluss 0,4% hittil i år sammenlignet med i fjor. Det tar i gjennomsnitt 40 dager å selge en bolig i Norge i april, mot 29 dager samme måned i fjor. Så skal vi se litt nærmere på den nasjonale utviklingen. Og boligprisene de steg altså 1% nominelt, og som vi kan se her, så må vi tilbake til 2018 for å finne en større prisvekst i april. Vi ligger fortsatt, tror jeg man må si, veldig likt med fjoråret i prisutvikling. Altså prisene er så å si identiske måned for måned med hva de var for akkurat et år siden. Og de sesongkorrigerte prisene de stiger da med 0,7%, og det er en sesongkorrigert prisvekst for tredje måned på rad. Det siste året så har prisene steget med 0,5% nominelt, og dette viser jo at realboligprisene har gått ned. Vi har hatt inflasjon i denne perioden. Så selv om prisene har steget en del nå i starten av året, så er det i reelle priser så er det rimeligere å kjøpe bolig nå enn for et år siden. Så tar vi en kikk på gjennomsnittsprisen i de største byene. Oslo ligger som vanlig betydelig over de andre byene. Og så er det ganske interessant å se at Kristiansand, som har ligget en god del lavere enn de andre storbyene, nå begynner å nærme seg de gjennomsnittsprisnivåene man har der. Prisutviklingen hittil i år, den er da ganske forskjellig mellom de ulike byene. Vi har Trondheim og Tromsø som ligger på bunn blant de storbyene vi har på plansjen her. Mens Stavanger og Kristiansand, de er i en særklasse. For øvrig mer på da det midlere sjiktet, nærmere enn det nasjonale gjennomsnittet. Og så går vi over til å se litt nærmere på omsetningstiden i forhold til foregående år, og det tar altså 40 dager å selge en bolig i Norge. Og som vi kan se, så er det fort sammenlignet med de siste årene vi har å sammenligne med her. Litt grann tregere enn under enn de to siste årene, men relativt raskt. Antall solgte boliger,
Det er altså da ned 10,2% sammenlignet med samme måned i fjor, altså ikke september som det står i her, men april. Og hittil i år så er det da solgt 3,2% flere boliger sammenlignet med samme periode i år. Og vi kan egentlig se her at med unntak av 2021 så ligger det sånn relativt jevnt årene imellom på da de første fire månedene i året. Hvis vi ser på den antall solgte vi har her i april, så må vi ha med oss, hvis vi skal sammenligne med for eksempel 2021, at nå falt hele påsken i april. Det gjorde den ikke i 2021, for eksempel. Og det betyr flere salgsdager og mer aktivitet. Lagt ut da 15,4% flere boliger i april sammenlignet med samme periode i år, og vi kan se sammenlignet med alle andre år enn 2021, så er det lagt ut relativt mange boliger. Hittil i år så er det mer på nivå med de foregående årene, nesten identisk med fjoråret. Så går vi over til å se på usolgte boliger. Altså vi ser de siste årene så er det omtrent lagt ut like mange boliger på dette tidspunktet på året. Men som vi kan se her nå, så har det vært en nedgang i antall usolgte boliger i april. Og tilbudssiden den synker, og vi er på vei mot 2021-nivåer. 2021 og 2022 var helt spesielle år på grunn av veldig svak tilbudsside. Så tilbud av bolig er ikke veldig sterkt i øyeblikket. Så skal vi ta en tur innom fem byer i Norge, og vi begynner med Oslo. Og i Oslo så er det da sånn at boligprisene de steg med 0,7% nominelt og 1% sesongkorrigert i april. Så veldig sterke tall for Oslo for april. 12 månedersveksten, litt grann over det nasjonale gjennomsnittet, ligger nå på opp 1,2%. Så er det antall boliger som er lagt ut for salg. I denne femårsserien så er det nest høyest antall etter 2021. Hvis vi ser på det som er lagt ut i år, så er bildet litt annerledes. Da ligger det litt grann lavere enn det laveste av de andre av disse fem årene. Antall solgte ligger også på et relativt lavt nivå i Oslo i april. Men hvis vi ser på hittil i år, så er vi omtrent på linje med fjoråret, litt grann over 20. Men 2021 er da spesielt sterkt også her. Tilbudssiden i Oslo, den lå en periode relativt høyt. Nå har den beveget seg noe nedover. Den har gått nedover i april også, ligger nå på nivå med 2021, men høyere enn 2022. Så går turen til Bergen, og her begynner vi med prisene, som da har steget med 1,2% nominelt og 0,8% sesongjustert, så relativt sterkt marked her også i april. 12-månedersveksten den ligger akkurat på det nasjonale gjennomsnittet med opp 0,5%. I Bergen så er det lagt ut relativt mange boliger i april, ikke så mange som i 2021, riktig nok. Men hvis vi ser på det som er lagt ut hittil i år, så ser man at de siste årene med unntak av 2021 ser veldig like ut. Omtrent like mange lagt ut på tilsvarende tidspunkt. Antall solgte i Bergen i april er på et lavere nivå enn de foregående årene. Men hvis vi ser på det som er lagt ut i Bergen hittil i år, det som er solgt, beklager, hittil i år, så er det på det man kanskje kan kalle et slags normal nivå. Tilbudssiden i Bergen, her har det vært en oppgang i april. Det ser vi at det gjerne er på denne tiden på året.
Men tilbudet av bolig, det har krøpet nedover her også, ligger sånn omtrent på nivå med 2021, og da litt høyere enn 2022. Så tar vi turen til Trondheim, og i Trondheim da er det sånn at boligprisene de steg nominelt med 1,3% i april, og sesongkorrigert steg boligprisene med 1%. Så et veldig sterkt marked i april i Trondheim. 12-månedersveksten, svakere enn det nasjonale gjennomsnittet, den ligger nå på minus 0,5%. Så ser vi på det som er lagt ut for salg. Ganske mange boliger er lagt ut i april, riktig nok færre enn 2021. Men hvis vi ser på det som er lagt ut hittil i år, så ligger det ja, ganske nøyaktig, faktisk helt nøyaktig, med fjoråret. Hvis vi ser på antall solgte hittil i år, så ligger det på ja, et nivå som har vært ganske vanlig de siste årene i Trondheim, og også veldig likt fjoråret. Og ser vi på det som er solgt hittil i år i Trondheim, så er det på et høyt nivå, så vidt slått av 2021. Tilbudssiden i Trondheim, her har vi også hatt en nedgang i april, som mange av de andre stedene. Og som vi kan se, så er tilbudssiden på et litt høyere nivå enn de to foregående årene, men den begynner å nærme seg 2021. Så går turen til Stavanger. Og i Stavanger så er det sånn at boligprisene de steg med 1,1% nominelt i april. Og sesongkorrigert så steg prisene med 0,2%. 12-månedersveksten i Stavanger den er på 4,4%. I Stavanger så er det lagt ut relativt mange boliger for salg i april, litt færre enn 2021. Mens hit i år så har det lagt ut ja, noe mindre enn de foregående årene. Og hvis vi går over til å se på antall solgte boliger i Stavanger, så ligger vi under den årsserien vi har her de fem siste årene, med unntak av 2020. Solgt hittil i år, så ligger vi imidlertid helt identisk med fjoråret i Stavanger. Så er det tilbudssiden i Stavanger. Her har det vært en liten oppgang i løpet av april, men som vi kan se av figuren, så ligger vi på et veldig likt, lavt nivå, og likt nivå med 2022. Så fortsatt lite tilbud i Stavanger sammenlignet med de foregående årene. Og så må vi kanskje ikke glemme at boligmarkedet i Stavanger var veldig svagt veldig lenge i kjølvannet av oljekrisen. Så skal vi innom siste by, og det er Tromsø. Og i Tromsø så steg boligprisene med 0,8% nominelt. De steg med 0,6% sesongkorrigert. Og 12-månedersveksten den er da minus 1,6% i Tromsø. Det er litt svakere enn det nasjonale gjennomsnittet. Det er lagt ut mange boliger for salg i Tromsø i april. Her er vi omtrent nøyaktig på linje med 20 eller nivå med 2021. Hittil i år så ligger det veldig likt med fjoråret. Og hvis vi ser på det som er solgt i Tromsø i april, så er det sånn midt på treet sammenlignet med de foregående årene. Ser vi på hittil i år, så er det ja, kun 2021 som har flere solgte per samme tidspunkt. Tilbudssiden i Tromsø den var veldig spesiell sammenlignet med de andre byene periode. Den beveget seg kraftig oppover utover høsten i fjor og gjennom vinteren. For så nå ha beveget seg ned mot et nivå som er likere de foregående årene. Vi har noen oppsummerende kommentarer. Boligprisene de steg kraftig i april, i likhet med hva de gjorde i mars. Og
i lyset av styringsrenten nå er på det høyeste nivået siden 2008, så kan man si at denne utviklingen er oppsiktsvekkende. Og boligmarkedet er nok og har vist seg mindre rentesensitivt enn det mange trodde og forventet. Vi forklarer dette med en sterk utvikling i norsk økonomi, et veldig sterkt arbeidsmarked og lettelsene som kom i utlånsforskriften fra årsskiftet. Og disse lettelsene de gjorde at mange boligkjøpere har fått tilbake den kjøpekraften de mistet i løpet av høsten. Til tross for at renten har steget. Det er ikke ferdig nå. Ok, jeg setter over til meg da. Ja, da fikk vi fasiten her. Boligprisene de steg med 1% i april og 0,7% sesongjustert. Og ytterligere 1% altså opp så langt i år. Altså 6,8% er boligprisene steget fra januar til april. Og, dette er jo, sterk kost. Karsten, er du overrasket? Eksportnæring og innlandsk reisenæring. Som sånn sett ikke nødvendigvis har negative effekter. Så går det jo unna, og det viser jo at når det går fort, så er det gjerne litt mer kamp, og da går prisen opp også. Mm. Marie, det er fortsatt sterkt. Det er fortsatt sterkt, og det var jo litt i tråd med det vi ventet. Mm. Og så registrerer jeg også at det ser ut som vårslippet har kommet mange steder i hvert fall. Mm. At, tilbudet begynner å ta seg opp, ja. Det legges ut flere boliger for salg, mm. Og samtidig så holder salgstakten seg høy. Men det at det kommer flere boliger ut i markedet, vil jo også over tid kunne gi en brems. Mhm. Så det styrker jo forventningen om at boligmarkedet fortsatt er ganske sterkt, men at det kommer til å bremse litt fremover. Så mai, det skal roe seg frem til sommerferien, er det du forventer gitt utvikling på tilbudssiden da? Ja, dersom selgerne nå begynner å tro på at markedet går ganske godt, og at det har gjort det såpass lenge at man tør å selge bolig, så kommer det flere boliger for salg fremover. Og da er det ikke sikkert at etterspørselen er sterk nok til å opprettholde en så sterk utvikling som vi har hatt til nå. Og nå fikk vi en renteøkning til i dag, så kanskje begynner også renta endelig å bite litt, men ingen tvil om at etterspørselen den er også sterk. Mm. Ja, Karsten, hva er forventningen din til mai da? Så vi har noe økt tilbud, litt antydning til såkalt vårslipp her. Så jeg tror vi får en ganske normal mai, og det vil si en flat utvikling. Vi også ser det som statistikken viser, at det er veldig mye nye selgere på banen, da. Mye nye oppdrag innenfor meglerne våre. Det skal ut nå utover i løpet av mai. Men mai er ofte litt trangt i døra på grunn av noen helgedager, 1. mai, 17. mai, Kristine. Nå er det eksepsjonelt mange helgedager oppi her. Og det gjør at helger. Det blir litt tett, så jeg tror at vi får en flat til litt grann positiv utvikling også i mai, men ikke på den nivå som vi så i april, fordi vi får et større tilbud. Men gitt at 17. mai og Kristi Himmelfart det kommer etter hverandre, så blir det en skikkelig lang helg neste elg. Det betyr jo at det er mange som skal ut av den elgen da, med visninger, eller? Ja, det er et sånn rush vi meglere er vant med, da, at det er travelt å holde visninger i så mai. Så den kommende helgen nå, den blir full? Ja, det er jo fullboka hvis meglerne har det travelt da. Mm. Mm. Ja, jeg tror Norges Bank er overrasket over hvor godt det har gått, eller hvor sterkt det norske boligmarkedet har utviklet seg. Ja, for i hvert fall, hvis vi ser historisk på det, så er det i hvert fall under Øystein Olsen, så... Vi vet jo av erfaring at går det skikkelig dårlig i boligmarkedet, så gir det sterke negative virkninger i norsk økonomi. Så det er klart at Norges Bank med så store utsikter til rentehevinger som man har hatt, ønsker å trå mer forsiktig fram av risiko for å velte boligmarkedet. Og jeg tror jo også at dersom man øker
raskt og ofte, så vil det kunne ha slått mer negativt ut. Men altså, nå er det en ny pengepolitisk rapport, det er jo til juni-møtet, så det er litt mer enn en måned til det. Det er klart, vi snakket jo litt om det på forkant her, men altså den svake kronen, det er jo også negativt for kostnadene på boligbyggingen, og så altså får man styrket kronen noe, så blir det kanskje lettere for boligbyggerne også. Og det taler jo for å heve mer, heve raskere, og det vil jo også differansen til internasjonale renter tilsi. Så her sitter jo Norges Bank hele tiden i den spagaten. Og når boligmarkedet også trekker i riktig retning, så er det klart at det gjør det lettere for Norges Bank å heve. Vi kan ikke utelukke det, og mye vil jo avhenge av både lønnsoppgjørene og da inflasjonstakten, om den går ned. Men samtidig så ligger jo økte konkurser også og murrer, så jeg vet at Norges Bank følger godt med på regionalt nettverk, som er bedriftsnettverk. Og det er jo kanskje den viktigste, i hvert fall sånn lytteposten de har der ute til norsk økonomi, det regionale nettverket. Så begynner det å komme svake signaler derfra, så kan det trekke i motsatt retning igjen, så mye tilsier vel at vi begynner å nærme oss en rentetopp, men mye kan jo skje for den tid. Så først skal boligprisene liksom dabbe litt, og så skal ordreinngangen gå. Er det ikke det som er en sånn resesjonstakt i USA i hvert fall? Ja. Får vi også håpe da at inflasjonen får et ordentlig trøkk nedover snart. Nei, altså det er jo også strømprisene som vi har jo hørt fra SSB er den viktigste impulsen til KPI, og det er jo nå, det var jo noe så på værmeldingen her i går, det er jo altså tidens snømengder i norske fjell, på et eller annet tidspunkt så må de strømprisene, det vannet må renne nedover, for å si det sånn, og strømprisene bør gå nedover utover våren nå. Og det er jo også en litt viktig diskusjon da, altså hva består inflasjonen av? Ja. Det er et stort emne. Og det er faktisk utrolig få som forsker på inflasjon. Er det det? Selv om det er det viktigste som Norges Bank styrer etter, så vet vi ikke veldig mye om avveininger knyttet til liksom, komponenten av inflasjonen. Så her har det jo vært en del som har påpekt at inflasjonen er så energidrevet, så strømprisdrevet, at Norges Bank bør se bort fra de høye tallene, i hvert fall på kort sikt. Men hvorfor vet man så lite om inflasjonen da, gitt at da alle sentralbankene har gått over til inflasjonsmål da, sluttet av 90-tallet, overgang til 2000? Ja, det er jo en litt, hva skal du si, en litt svakhet ved forskningsfronten, vil man kanskje kunne si. Jeg tror inflasjonsforskning hadde sin gulletid for rundt år siden, den tid, liksom, ja, 20 år siden, når vi gikk over til inflasjonsmål, og så har det dabbet av som forskningsfelt. Så, det er jo kanskje ikke så rart når da inflasjonen har vært for lav i mange øyne. Ja. Det har jo ikke vært noe inflasjon i norsk økonomi på lang tid, og det har jo vært et ikke-tema. Så det blir spennende å se om inflasjonsforskning vil få et oppsving nå, når prisveksten plutselig har tatt seg opp i mange vestlige land. Skulle jo tro det blir mer spennende å forske på nå, når det ikke er så flatt lenger i hvert fall. Ja, det er jo trender innenfor hva som er aktuelt i forskningsverden også. Men noen mener jo vi har inflasjon i boligpriser, Karsten. Skal vi fortsette oppover inn mot sommeren? Ja, du pirka jo bort i den prognosen vi satt før året på minus 3. Den må vi kanskje få kaste. Ja, jeg sa jo i stad tidligere i dag at vi ender nok pluss i desember mot desember, og det tror jeg jo på. Det er ikke noe mindre trua på det nå etter de tallene som kom i dag, men mer flat utvikling som sagt fram mot kanskje litt ned i juli, som er vanlig, og så får vi alltid en liten oppgang i august. Jeg ser ikke noe forskjell i det. Blir renta satt opp en dobbelt heving på det, så er det klart at det vil bite på et eller annet tidspunkt, og vi ser jo at det er mye, hva skal jeg si, lånebevis ute der, som kanskje må justeres og trekkes tilbake, og det vil ha noen påvirkning for de som er i boligmarkedet, men de fleste er jo langsiktig. Men en prisnedgang all av den vi hadde i fjor, kan vi jo fort tåle å allikevel havne i pluss utover høsten. Og så er det de regionale forskjellene her, det er jo fortsatt altså Kristiansand og Stavanger, som vi snakket om i sted også, som leder han nå, og det andre som har vært å berke seg, er jo det at altså, prisnivået i Kristiansand har jo ligget
i kroner og øre, noe under de andre byene, mens Oslo har ligget godt over. Mm. Men nå er Kristiansand i ferd med å jevne seg ut, så altså alle de, hva skal vi si, mindre store byene i Norge begynner å få et ganske likt prisnivå her. Mm. Det er jo positivt for den regionen på Sørlandet og Sør-Vestlandet, hvor det har vært veldig moderat lenge. Mm. Det koster vel snittboligen rundt 6,5 millioner i Oslo. 4,5 i de andre byene. Mm. Omtrent innslagspunktet for eiendomsskatt i Oslo også, så ja. Da har vi på en måte gjennomsnittsboligen som rundt, det er stadig flere som må betale eiendomsskatt i Oslo, er det vel? Ja, ja. Rundt 50% nå som betaler eiendomsskatt, mot 25% når vi startet. Så ligger vel boligprisene mellom 4 og 4,5 millioner de fleste andre steder, så det er jo en differanse på omtrent 2 millioner, og differansen var jo større, spesielt til Vestlandsbyene for ikke lenge siden. Nå ser vi jo mange av byene utvikler seg likere igjen. Og så summa summarum så er jo det positivt, i hvert fall Kristiansandsdel, vil kanskje mange mene. Det vil jo kunne bidra til økt mobilitet i arbeidsmarkedet. Og når det utvikler seg veldig ulikt, da, som vi så spesielt når oljeprisen krasjet, så er det jo mange som ikke får solgt boligen der hvor det ikke er jobber, og så er det veldig dyrt å kjøpe bolig der det er jobber. Da var jo Østlandsområdet veldig sterkt. Så når det går bedre, bra mange steder, og salgene holder seg oppe, så vil jo det kunne gi litt bedre fly til arbeidskraft inn og ut av ulike arbeidsmarkeder, og det er jo vi som økonomer glad for. Mobilitet, det er jo positivt. Så ikke for stor regional ulikhet, og mobilitet er bra. Men det er vel folk gjort noe studie på det i Norge, men internasjonalt så er det jo forsket på at det er høye boligpriser i enkelte områder kan jo svekke faktisk den økonomiske utviklingen i landet som helhet. Absolutt. Så det er bra. Det andre er jo, når det gjelder Sørlandet, i hvert fall som vi hører, er jo det at det er jo enorme, store investeringer i offentlig, såkalt aktiv næringspolitikk. Både blant annet i Arendal, batterifabrikker, men også Lindesnes, hvor det er havvind og ulike energisatsninger. Du skal ikke se bort fra at dette også er ferdig med å dra deler av denne regionen oppover. Hva tenker du om det, Mari? Nei, vi ser jo nettopp det at mindre steder og steder som er veldig knyttet til en sektor. Det vil jo, da vil du ha den koblingen på både godt og vondt. Så sånne type investeringer i områder som drar ekstra godt nytte av det, vil kunne ha mye å si. Så det er jo utrolig vanskelig å lage regionale boligprisprognoser basert på samme modell. Jeg har prøvd. Ja. Fordi det er sånne, hva skal du si, strukturelle ulikheter. Ja. Store strukturelle ulikheter, og at en sektor gjør det bra i Oslo vil kanskje ikke ha så mye å si, men at en sektor gjør det bra i Alta eller Tromsø. Så Mo i Rana, da, hvor det da skal bygges batterifabrikk, og selv om lisenskontoret, Erna Solberg var jo forrige gang, så da fikk vi reddet de ansatte på lisenskontoret med å sette Nasjonalbiblioteket, så er det digitalisering av arkivet ditt. Det har betydning. Det kan jo virkelig dra i den lokale økonomien og gi helt annet utslag på boligmarkedet. Nei, men dette blir spennende. Vi må gå inn for landing her. Så vi har sittet der en time allerede. Tiden går jo alltid fort. Altid for fort. Men hjertelig takk, Karsten Onsrud fra Aktiv Eiendomsmegling og Mari Mamre fra NMBU. Så vi er tilbake med Boligbobla neste, om det er aktiv en måned, med boligprisstatistikken for mai. Så på gjensyn til den gang. Hjertelig takk for denne gang. Takk skal du ha. Bubble, bubble, burst.